Det å lage rubrikker synes jeg personlig utfordrende, så nå skal det bli spennende å se når vi titter på om Magic School kan hjelpe oss med å lage Rubric Generator, som så fint denne knappen heter. Når vi går inn i denne tjenesten, så kan vi gå og få noen eksempler som den kommer og viser eksempler for oss, så det kan vi gjøre flere ganger. Nå har jeg vært inne, og så har jeg gått inn og valgt at vi skal ha 7. klasse. På kompetansemål har vi skrevet inn noen vi har limet inn fra UDIR. Vi har valgt å gi den titel, mening i nyhetssaker, og så har vi puttet inn vurderingskriterier. Amerikanerne har jo ofte 5-punkta skala. Jeg velger å lage 3-punkta skala, og så trykker jeg på generer. Ja, det har vi jo fått lagt denne på norsk, Magnus. Og jeg tenker jo det her at her må man være veldig nøye med liksom, kriteriene man putter inn som skal danne utgangspunkt for rubrikken. Og her tok jo jeg utgangspunkt i den underveisvurderingen som står knyttet til læreplan. Og jeg synes jo det at denne her ikke gæren den, men samtidig så den jo veldig, veldig generell. Men det kan være et utgangspunkt for de som sliter med å lage rubrikker og dele det opp. Så ja, denne kan ha noe for seg hvis du er flink til å lage vurderingskriterier.